Hei, i dag skal vi ta en titt på Recaro sin stol som heter Zero One Elite. Forskjellen på Zero One Elite og Zero One, det er det at Eliten, den har en nyfødt stol integrert i stolen sin. Den er veldig lett å ta ut av. Det er bare til å skyve knappene og dra ut. Så har den en nyfødt stol som en da kan transportere og bare barne. Det som er veldig fint med å ha den som står integrert i stolen, det er at du kan vri den. Sånn at når du åpner bildøra, så har du barnet rett inn. Og det er lett å ta ut og inn, og ikke minst stramme selene. I stedet for sånn som det vanligvis er at den står der og så drar selen opp sånn. Så det gjør det veldig enkelt, samtidig som at du da har nyfødtstolen. Som er liten og hendig, den er lett i vekt, og den bruker du til barnet ca. Et halvt år. Da drar han ut de monteringsadapterne, så følger det med en pute som legges bak, så da blir den en vanlig Zero One-stol, som kan roteres 360 grader, forskjellig posisjon og hvile og sovestilling. Den har justerbar nakkestøtte, og den har indikatorer som viser at her er stolen festet til bilen. Dette er støttebeinet for å vise at det står nede i gulvet. Og den siste der, det er for å vise at du selvfølgelig kan ikke kjøre på tvers. Men så fort du har den i riktig posisjon, så lyser det grønt. Den har ekstra sidebeskyttelse. Som står ute mot den siden som bildøra er. Den bør ikke ha den inn mot midten. Denne kan stå ute hele tiden uansett. Den kommer ikke i konflikt når en roterer stolen.